Velkommen tilbake til episode 4 i en serie vi har kalt Profetisk perspektiv. Vi tenker oss en serie der vi skal se litt på hele Guds frelsesplan. Fra skapelsen og helt ut til paradis. Og så tenker du, hjelp, dette her blir voldsomme greier og alt for mye å forholde seg til. Men jeg kan love deg, vi skal ikke gjøre det, vi skal ikke tegne det så vanskelig som mulig, men vi skal forsøke å tegne et bilde som gjør at du kan få mer inspirasjon til å lese i bøkenes bok. Og når jeg sier bøkenes bok, så har jeg lyst til å fortelle det at i England så ble det sagt at det var en bok som ble solgt mer enn Bibelen. Og det var en sensasjon gjennom tiende. Bibelen har vært solgt i så mange eksemplarer gjennom så mange år, og er en første bok som gir deg kunnskap om tider som ligger foran. Og som du ser så har jeg med meg et slags, skal vi si, et kart eller en tidslinje, som representerer egentlig hele Bibelen. Hvis vi sier at det første Mosebok er her, og så har vi da Johannes' åpenbaring helt her ute, så tegner det en sånn visuelt alle de viktige hendelsene gjennom hele Guds frelseshistorie og like fram til paradis. Altså starter med paradis, slutter med paradis. Og hensikten med det, det er nettopp det at Gud vil gjenopprette fallet i Edens hage. Og så tenker du og jeg at, ja, men kunne du ikke bare knipse med hendene sånn, for du er jo allmektig. Og så hadde vi sluppet hele denne tidsperioden med all den, for å si det litt brutalt, elendigheten som menneskene har vært igjennom. Se, dette blir en hemmelighet som vi får snakke med vår Herre om den dagen vi står hjemme. Men jeg er helt overbevist om at det er mektige og vektige grunner til at han har valgt nettopp en slik tidslinje med alt det har innebært. Og dette tror jeg henger sammen med syndens karakter og omfang. Vi tenker at det er synd, ja, det er jo ikke så farlig egentlig det, vel, jeg har ikke vært så dårlig, og jeg gjør jo så godt jeg kan og alt det der. Men Bibelen tegner egentlig et bilde av synden som noe som er helt universelt, som gjelder hele universet. Og da er det at du og jeg kanskje ikke har en full oversikt over hvilke enorme oppgave som Jesus hadde den gangen han hang på korset. Jeg tror ikke du og jeg greier å fatte dette her. Og midt på denne tidslinja her, så er jo korset tegnet der Jesus hang. Og Bibelen sier at i tidens fylde, altså i tidens midtpunkt, kom Jesus. Så viktig er korset at alt regnes fra gammeltestamentlig ned mot korset, og alt regnes fra vår tid tilbake ned mot korset, før og etter Kristus. Selv om det er krefter i vårt samfunn som ønsker å ta bort nettopp det at tidsregningen skal regnes fra eller til Kristus, så vil de ikke lykkes med det. For det er så grunnleggende og så fast at vi fortsetter å bruke det og regner med at det slik blir det. Vi snakket litt sist om, vi har vært innom disse tidsperiodene mellom paradis der og det gjenopprettet paradis der. Det har vært 8 perioder, sa vi, fram til Gud er ferdig med sitt frelsesverk. I alle de tidsperiodene så har vi sett det at det er en viss form for domshandling fra Guds side, fordi mennesket har igjen og igjen gått feil. De har fått sin mulighet til å styre seg selv.
Men på grunn av syndefallet så har ikke mennesket vært i stand til å administrere seg selv, og synden og elendigheten, den har bare eskalert helt opp til våre dager. Og vi kan jo se det, du bør ikke mer se Dagsrevyen, så ser du egentlig hvor ille ting er rundt i verden, og at før eller siden så må det komme en reaksjon fra en rettferdig Guds side. Og den rettferdighetshandlingen, den sa vi det at den kommer i forbindelse med denne trengselstida som vi tegnet et bilde av i forrige episode, den syvårige perioden som er omtalt i Johannes' åpenbaring, særlig da fra kapittel 6 og ut til og med 18, så ser vi det den inntegnet og beskriver. Sist så kom vi over i dette tusenårige rike, som slutten av Johannes' åpenbaring forteller en del om. Og dette rike, det er et rike som på en måte, jeg ser for meg at Gud sier, bare vent til jeg får satt min konge, min sønn, til å regjere fra Jerusalem. Da vil dere se en helt annen verden. Og jeg tror han gjør det for å vise menneskeheten at ved å velge han, ved å velge han som sitt livsinnhold, så vil både det personlige livet bli mye bedre. Vi snakker om at vi er designet for å høre han til, akkurat som en traktor er designet for å være på jordet og pløye, og ikke på en motorvei, så er det samme med oss. Vi er designet for å være i hans rike, og ikke i djevelens rike. Og dette kjenner vi til, at mennesker som har vært i djevelens rike og blitt frelst og kommer over i Guds rike, vi ser at de lysner opp, og de finner at livsinnholdet blir et helt annet, og at det som de er designet til, det kommer fram. De får en bedre tilværelse. Ja, de får en tilværelse som de er skapt for. Og så sier Bibelen det at tusenårsrike, det er en hovedsak ved Kristi komme. Gud ved Kristus kom for å gjøre det mulig nettopp med dette tusenårige rike. Og der kommer Kristus å stråle fram som den morgenstjernen som han er omtalt i det gamle testamentet som. Denne morgenstjernen som skal stå opp og lyse for folkeslagene. Og det skjer etter at Harmageddon-slaget, som jo er på slutten av denne trengselstida, at den er over, og Jesus setter sine føtter på Oljeberget. Nådens tid, som vi, du og jeg, lever i, som jo er avtegnet her, det er åndens tidsalder. Hør på dette. Det tusenårige rike etter at denne trengselstida er over, det er Kristi rike. Og så vet vi det at etter det så kommer den nye himmel og den nye jord. Og det er Gud Faders rike. Der det står at Gud Fader igjen skal være alt i alle. Det står faktisk det at Jesus skal igjen underlegge seg Faderen i autoritet. Han er Gud Fader lik i vesen, i guddommelighet. Men i autoritet, så forteller Paulus i det 15. kapittelet i 1. Korinterbrev, at Jesus igjen skal underlegge seg han i en viss autoritetsforskjell. Og slik er himmelen inndelt også, faktisk i et militært system, der det står om legioner av engler og denne underordningen, som også gjelder menneske i forhold til Gud, så er det en viss rangforskjell, og det må være slik for at orden skal opprettholdes i Guds rike. Bibelen sier en del om dette rike. Det er forutsagt i Gammeltestamentet, og det vil være egentlig et rike der Israel kommer til sin rett, til sin fullkomne rett. Og vi har tidligere sagt det at Israels folke, det har vært et gjenstridig folk i det gamle testamentet. Tolvstammeriket, det ble delt i to.
årtusen omtrent. Og så ble tistammeriket bortført av Syria, tostammeriket til Babylon. De ti stammene, de var det noen som fortsatt sier at de er tapt. Det rike, de tolv stammene, er tapt og kommer aldri tilbake. Det er helt feil. De ti stammene, de er i ferd med å komme tilbake. Gud vet hvor de er, og han kaller dem sakte men sikkert tilbake til Israels land. Så skjer det at de forkaster Kristus og blir satt på sidelinja, det har vi snakket om litt tidligere. De må igjennom denne trengselsperioden, som vi kommer nærmere inn på, men så når Kristus kommer tilbake til Oljeberget, så kommer Israel som nasjon til å ha Jesus som konge på Oljeberget. Og han, det står at lov skal utgå fra Jerusalem. Og i det øyeblikk så oppfylles også hele dette spektret av løfter som er gitt til dette landet. Og det står det at da skal Israel strekke sine plugger langt ut og gjøre landet større. Du vet, det ble lovet at Israel skal ikke være denne lille landstripa som de er nå, men de skal strekke sine teltplugger langt ut. Jeg mener det er i Jesaja 54 at det står helt i starten der at det skal skje. I Jesaja 11 så kan du lese, Jesaja 2, Jesaja 11, så kan du lese om at enda en gang skal Gud rekke ut sin hånd og få resten av Israels folk tilbake til landet. Per i dag så lever det like mange jøder på utsida av Israel som i landet. Men når den tid kommer at det tusenårige riket blir opprettet, så står det at Gud igjen skal rekke ut sin hånd og kalle på alle de ti stammene og de to stammene, alle deres etterkommere. Og da skjer det som Abraham fikk som løfte, at du skal bli far til mange folkeslag, og det skal bli så mange som havets sand eller som himlenes stjerner. Og så står det det i Bibelen at på den tid så skal de smi sine våpen om til vingårdskniver, men ikke før. Det blir ingen fred på jorda før fredsfyrsten setter sine føtter på Oljeberget her, etter trengselstida. Da skal de smi om alle våpen til jordbruksredskaper. Og det igjen er slik at det forteller oss litt om hvordan denne perioden blir. Og det finnes mange andre utsagn også som forteller om hvordan tusenårsriket blir. Det blir en veldig misjonstid, og Israel blir en sånn sentral nasjon som skal utbringe ord om Kristus, ord om korset, til en verden, en hel verden. De kommer til å spille en helt sentral rolle. Og det blir, som vi vel har kanskje så vidt vært innom, en tilnærmet paradisisk jord, men ikke helt. Ikke helt. For enda så vil synden ikke være helt utrydda, og dette skal vi komme litt tilbake til i detalj. Vi skal legge det litt dødt nå. Og så skal vi gå litt tilbake til det gamle testamentet. Det er slik at når Gud skapte Adam og Eva, så hadde han en plan om et folk som skulle følge han like gjennom hele verdenshistorien og inn i paradis. Vi vet at sånn ble det ikke. Det som skjedde, som vi snakket om litt tidligere, det er det at da Abraham, som senere da ble til Israels folk, vi hadde Abraham, Isak og Jakob, Jakobs tolv sønner, som jo er da disse tolv stammene, så kom dette Israels folket tilbake fra Egypt, inntok Kanaans land,
De tok da Jeriko, gikk rundt der, og så inntok de landet. Da var Herren Gud over folket. Men så skjer det at dette Israel-folket begynner å se på nabofolkene. Og så ser de det at de har sine egne menneskelige konger. Og de tilba andre guder og hadde mange sånne gudeskikkelser og greier. Og så fant de ut at nei, dette vil vi ha også. Vi vil ha en konge. Vi vil ikke tjene bare Gud, liksom, for han var jo der oppe i himmelen. Og så gir Gud dem Saul, som du har hørt om. Saul som var forut for David. Og så skjer det at Saul, han greide heller ikke å tøyle dette folket. Og de opprettet avgudsbilder og det som verre var. Og så går tida fram mot David og Salomo, og så skilles folket i to. Nordrike, de 10 stammene, og Sydrike. Dette har vi vært litt innom tidligere. Når dette får pågått en sønn, så øker også avgudsdyrkelsen i Israel så mye at Gud tillater det assyriske riket å bortføre Nordrike. Det kommer en dom. Igjen er det en forløper for Herrens dag, nemlig trengselstida. Assyria tar med seg dette 10-stammeriket, det nordlige, det som blir kalt Israel. Det sydlige, det er Juda-rike, Israel, det nordlige. Og det er de stammene som siden blir spredd rundt i hele verden, ja, sammen med de to. Men noen sier at det er tapte stammer, men det er det absolutt ikke. Årsaken til at de ikke tok 12, det er det at det sto bedre til i det sørlige riket. I tostammeriket var det en litt høyere grad av skal vi si, guddommelig respekt. Slik at de fikk lov å være i landet fram til år 606. Da kommer en hersker over det babyloniske riket, som heter Nebukadnesar. Og Jeremia står fram på den tida og advarer kongen i Israel, eller kongen i det sydlige riket, Judariket, og sier at hvis dere ikke vender om til Herren, så vil dere også bli bortført. Men vi kjenner historien, de ville ikke høre, og Bibelen sier, Gud sier, ved Jesaja mener jeg det var, at Israel er et gjenstridig folk. Jeg rakte ut min hånd, jeg prøvde å nå dem, men de ville ikke høre. Så kommer denne Nebukadnesar og bortfører i løpet av noen år, fram til 586, så bortfører han hele dette sydlige riket til Babylon. Og dermed så er hele Israel ut av landet sitt. Men det er en bitte liten kjerne igjen, slik det alltid har vært. Det har bodd jøder der, men det var mer perifere folk som ikke, skal vi si, hadde så høy rang. Det var noen igjen hele tiden. Men i det øyeblikk at Nebukadnesar tar med seg blant annet Daniel, som skrev Daniels bok, så skjer det et skifte i verdens regjeringen. Inntil da hadde Gud hatt Israel på hovedsporet. Det var Israel som var det landet Gud handlet med, og som på en måte bestemte utviklingen i området. Men fra og med fallet av Sydriket, så begynner det første, eller skal vi si det tredje, verdensriket å komme inn på banen. Og etter det så er det 4 verdensriker som regjerer mens Israel ble satt litt på sidelinja. Det første verdensriket, det var jo Babylon.
Det andre verdensriket, det var jo det medisk-persiske riket. Det tredje, det var Alexander den Stores rike, det gresk-makedonske. Det fjerde riket, det var det romerske riket. Alle disse rikene er omtalt i Daniels bok. Og du har sikkert lest, eller du som har lest Daniels bok, har sett denne drømmen, eller lest om denne drømmen, den skikkelsen som ingen andre enn Daniel kunne forklare kongen, forklare Nebukadneser. Der han så en skikkelse der hodet var av gull, armene og brystet av sølv, lendene av kobber, og føttene, leggene og føttene av dels leire, dels jern. Og så sier Daniel, du, konge, er hodet av gull. Det medisk-persiske riket, det hadde to armer, og det var jo Media og Persia. Det var sølv, og så var det bronsje, og så ble det lavere og lavere verdi fra oven ned til bakken. Dette her er en betegnelse på verdensmoralen. Nebukadneser, som vi kan lese om her, som vi tenker, vi kan lese om det i Jeremia, i Daniels bok, andre steder, så tenker vi, for noen barbarer de var. Men Guds ord sier at det er noe av det beste som har vært. Etter det gikk det bare nedover og nedover og nedover. Så vil du si kanskje at du mister, du har glemt to riker. Og nei, jeg har ikke glemt de, men Bibelen regner fra Babylon og framover. Ut ifra den tid som Israel mistet sin posisjon. Men før det så var det assyriske, og det første var det egyptiske. Men de lar vi ligge. Det fjerde riket er det mest interessante. Det som er interessant, det var mye gull i Nebukadnesars rike. Det var mye sølv i det medisk-persiske riket. Og i Aleksanders rike så var det mye bronsje. Så alt stemmer. Alt som Bibelen sier representerer fakta og symbolikk. Men det fjerde riket, det er det mest interessante, romerske. Det var to sider. Det var det østromerske og det vestromerske. Og vi har jo to bein. Og så står igjen en ting, nemlig føttene, som enda ikke er kommet til syne. Dette rekker vi ikke å si noe mer om i dag, men vi skal komme inn om det i et senere program. Tida går fra oss nå. Og jeg vil bare få lov å takke deg som har vært med oss. Jeg håper du har noe igjen for å følge med i disse programmene. Og så ses vi igjen i neste episode. Så vil jeg bare takke for i dag og si på gjensyn.